sånn som dette. Og det er en ting som er veldig greit, for da har du veldig enkelt å holde rede på elektroden, så lenge du vet at den skriften der står riktig høy. Og det krysset her indikerer da brystbeinet og mellombrystvortene, så du vet da hvor... Og det samme gjør du her. Elektroden er festet. Nå skal jeg ta oss og få litt liv i denne kaven her. Så deres elektrode er jo selvfølgelig bra med den ene ledningen som går sånn. Dette her er til og sånne ting. Flytter han seg, dere gjør rent og hiver på elektroden, så starter da hjertestarteren. Og da vil den hjertestarteren begynne med en selvtest, noe han gjør hver dag. OK-elektroder voksen. Så dette er ikke noe service eller noe det jeg trenger å tenke på. Dette gjør han selv. Ikke rør pasienten. Analyse utføres. Nå kjører han en analyse for å se hva han finner for noe av ventrikkelflimmer, eller om han finner ikke noe som støter på. Analyse utføres. Strømstøt anbefalt. Nå fant han det som er det med hjertelungredning. Det som er unike med denne her nå, er at når du begynner å trykke... Trykk hardere. Så sier han til deg at du skal gi han ordentlig kompresjon. Ja, kompresjon. Og så skryter han deg når du får det til. Så da kan han hygge deg litt når du holder på. Flink ut. Ja. Våkner han snart nå, eller? Ja, det er langt oppe. Og så sier han tonen sånn, så kan vi se. Dere har delt ut tre hjertestarter i dag. Kan du si litt om bakgrunnen og hvorfor dere velger å bruke såpass mye penger på disse her gavene? Ja, altså, det er ikke mye penger, for å si det sånn. For i forhold til hva dette kan redde liv, så er ikke det mye penger. Så det er det vi er opptatt av. Alle de tre klubbene her har mye publikum, og vi vet av erfaring at det kan oppstå. Og da synes vi at det kan vi bidra med en liten skjerv, slik at klubbene kan være med på å redde liv. Enten det må være aktiv utøvere eller publikum, så er det, synes vi, det er flott. Så det ble mottatt med applaus i formannskapet. Det er en av de letteste oppgaver vi har gjort for dem, og bevilger de pengene. Det er ikke mye penger. Nei. Så det er ikke noen kampvotering der? Det er ingen kampvotering, og som sagt, i den store hele sammenheng så er dette småpenger. Men, det vil jeg understreke, dersom noen blir rammet av dette her, og vi kan hjelpe det, så er det, ja, da er det en fantastisk investering. Mm. Det er jo noe opp til klubbene å håndtere dette her, kurs seg selv. Ligger det noen føringer fra kommunens side? Nei, vi har skaffet dem utstyr, og så er det opp til dem, og jeg håper at dette kan bidra til en prosess, slik at man blir mer oppmerksom på dette med førstehjelp, og de ansvar som ligger på hver enkelt av oss, men særlig klubbene som har arrangementer, at de kan da sette i gang en prosess som kan sørge at man blir dyktigere i det å redde liv når uheld skulle oppstå. Ja, for det er jo et ansvar vi alle har, det å også kunne yte en viss form for bistand. Absolutt, det er. Men jeg tror at klubbene er bevisst på det, og de gjorde en henvendelse til meg, både fra Solbergs side og fra Mjøndalens side, har gjort en henvendelse om spørsmål om utstyr, og det var det som var foranledning for det. Så nå har vi innfri det ønsket i hvert fall. Ja, men kjempefint, takk skal du ha.